Jules Fange. Rejsa til Amazonas. Da blir det et offer for jævla kule slå. Et kannibalistisk ritual. Ja, den var ikke helt klar enda. Jeg tok litt av thunderen fra den, de tøffe ordene. Neste konsert. Alle må huske Silla-kongen i morgen, klokke 2. 2! 14.00. Ok, klart? Kannibalistisk ritual!